Mona gjorde en strålende jobb i fjor. Vi er så glad for å ha med Vinny på laget også. Takk. Dette blir gøy. Gleder du deg? Jeg gleder meg veldig. Øyvind, hva var det som gjorde at du hadde lyst til å være en del av ekspertpanelet i den kommende sesongen av Stjernekamp? Bare det å kunne kalle meg ekspert er jo verdt 10 lørdager alene. Så, for det har jeg aldri vært før. Kommer jeg sikkert aldri til å bli enig. Men nei, for å ha noe å drive med egentlig, noe annet. Det er masse fine folk her som jeg har jobbet og hengt med før. Nye ting å drive med. Hvordan ser du for deg at du vil være som på en måte dommer da? Skal jeg være dommer eller? En ekspert helt uten faglig tyngde, vil jeg påstå. Ikke grunnlag for noen ting. Bare masse meninger. Det er jo en sånn en ordentlig musikkekspert. Kommer du til å være streng? Er det noen grunn til å være streng her da? Det er jo lørdagsunderholdning, det skal jo gå til taco. Det er jo TV-versjonen av Rømme, så jeg kan ikke tro at det kan ikke være noen poeng i det. Gjennom hver gang vi møtes så ble du jo kjent for å være folkekjær, vise en litt annen side av deg selv. Nå blir du en del av lørdagsunderholdningen på NRK. Føler du at du er i ferd med å kvitte deg med det litt sånn hip-hop bad boy-stempel, eller? Ja, må kanskje gjøre en innsats for å få tilbake det. Kanskje starte noen slåsskamper eller drikke meg full på sending. Vi får se, vi får finne på noe. Hva har sommeren å by på ellers for din del da? Festivaler, konserter, spille. Det jeg egentlig kan.